Velkommen. Da har vi kommet til øving fem, og vi skal da lage intro. Denne gangen med lyd. Og med den her. Så vi starter med de individuelle oppgavene. Først så skal vi da snakke om det vi mener med algebraiske uttrykk. Det har vi vært borti allerede, i stor grad, men nå setter vi det et ord på det. Et algebraisk uttrykk er et uttrykk som er bygd opp av følgende ting Konstanter, som er heltall. Altså 1, 2, 3, 4, 5 og minus 1, 2, 3, 4, 5. Parameteret, og dem bruker vi gjerne litt små bokstaver for, og vi kaller dem for A, B, C og D altså de første bokstavene i alfabetet. Til slutt så har vi variabler. og Der bruker vi ofte symbolene x, y, z. Og det er en spesifikk forskjell mellom hva en parameter er, og en variabel er. Det skal vi komme tilbake til, men først så vil vi Snakke litt om hva et algebraisk uttrykk er. Vi har konstanter, parametere og variabler. Og alle de algebraiske operasjonene addisjon, subtraksjon, multiplikasjon, divisjon, potens og kvadrat Og Det er jo det vi har lært hittil. Så nå, hvis vi lager et uttrykk basert på disse, her, så får vi det vi kaller for et algebraisk uttrykk. Men hva var forskjellen mellom parameter og variabel? Det er det veldig mange som sliter med å se. For begge er et symbol, det er ikke et tall. Så en parameter, Det er en størrelse som er gitt, men som du ikke kan påvirke. F.eks. La oss si at du har et markedsstyrt marked. Det betyr at du kan ikke på, påvirke markedet Du har en gitt etterspørsel. Samme av hva du gjør, så har du en gitt etterspørsel. Den etterspørselen kunne vi ha for uttrykt med bokstaven D. Hvorfor det? Jo, fordi at det er en parameter. Det er en gitt størrelse. Vi kan ikke endre den og da kalles det en parameter. Årsaken til at, at vi har den type uttrykk, er nettopp for å beskrive konstanter. altså Dette her er faktisk et tall. Vi kan ikke endre det, men vi kjenner ikke tallet. En variabel, derimot For eksempel X. Kunne ha vært Hvor mye er det vi ønsker å produsere? La oss si at vi selger antall colaflasker og vi har en fast gitt etterspørsel. det Et tall. Så spør det ja hvor mye skal vi produsere? Skal vi produsere alt som vi kommer til å selge, eller skal vi produsere litt mer og, og, og lage lager? Det er en beslutning, og det er en størrelse som vi kan påvirke. Ikke sant? Og det kaller vi for en variabel. Så disse to begrepene her er svært viktige. Og kunne forstå forskjellen mellom hva en parametere og en variabel er. Som Vi påpekker, så bruker vi små bokstaver fra starten av alfabetet altså A, B, C, D, for parameteret. Og små bokstaver for variabler, men ved slutten av uh, alfabetet x. Y og Z, det engelske alfabetet. Yes. Oppgaver, første oppgave er ganske grei. Vi har gitt et algebraisk uttrykk, og du skal markere hva som er variabler, eksponenter, koeffisienter, ledd, operatorer, konstantledd og parametere. Så dere skal sp splitte opp og dekomponere det uttrykket her i de forskjellige begrepene, slik at dere veit hva er det er vi snakker om hvis vi sier koeffisienten, eller variabelen, eller parameteren. Så for å hjelpe dere litt. Her er det en Y, og det er en X, og det er en Z. Hva var det? Hvilken størrelse var det? Jo, det er en variabel, for det var mot slutten av eh, alfabetet. Så dette er variabler. Så Z, X, Y er variabler. Derimot så er A og C det er parametere. Okay? Og Slik skal dere fortsette å spesifisere alle begreper som vi finner i det algebraiske uttrykket der. Når vi skal vise at to formler er like, så starter vi gjerne med én av formelen, og så må vi utlede oss frem til den andre. Hvert steg i den utledninga må vi forstå og ha en begrunnelse for. Gjerne kommentere i sidefeltet at her brukte vi den distributive lov, eller her brukte vi den kommutative lov. Og dette er den klassiske vis-att-oppgave. Å vise-att-oppgaver får vi ofte på eksamen. Grunnen til det er at vi lager eksamensoppgaver som bygger på tidligere svar i oppgaven. La oss si at du har gjort oppgave A og O og gjort oppgave B. og Så kommer oppgave C, og der skal du bruke svaret du fikk fra oppgave A og B. Da er det veldig greit å vite det svaret. For Hvis ikke så får du det vi kaller forfølgesfeil. La oss si at du ikke klarer oppgave A og B. Ja, Da klarer du heller ikke C, fordi at du er avhengig av svaret i oppgave A og B. Derfor så bruker vi ofte vis at-oppgaver. Oppgaven, slik at du har med de uttrykkene. så selv om du ikke er klar til oppgaven, så Så ikke til uttrykket skal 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 bruke ofte opp på så her her, dere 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 starte med det uttrykket her. Så skal dere bruke de algebraiske regneoperasjonene, og lov, lov, kommutativ potensregler, skal dere til slutt komme fram til den der. Så det er X antall steg nedover her. Til slutt så skal dere ha det uttrykket der. Og Da ønsker vi at dere skal skrive hva slags lov som brukes fra ett steg til neste. Deretter har vi kommet til det store temaet for den øvinga her. Og Det er koblinga mellom ligninger og geometri. Med oppfinnelsen av koordinatsystemet kunne man begynne å beskrive geometriske figurer ved hjelp av algebraiske ligninger, og rettere sagt som løsningsmengden av algebraiske ligninger. Så De punktene som vi kunne finne som løsning av ei ligning, vil da representere en geometrisk figur i planet f.eks., eller omvendt. La oss f.eks. se på den ligninga her. Y er lik 2xian minus 8. Først så ønsker vi at dere skal skrive ned løsningsmengden. bare. Hadde vi ikke det i første øving? Jo. Så nå må vi rett og slett gå tilbake igjen og se om vi klarer å huske hvordan vi en sånn mengde begrep. Jo, det var, det var faktisk litt komplisert, men nå skjønner dere kanskje hvorfor vi introduserte det så tidlig, for det er veldig fundamentalt. Her har vi f.eks. løsningsmengden L. Og hva er Det for noe? Jo, det er alle de xy-punktene som oppfyller den ligninga. Så det er det alt som kommer med parentesen, som representerer en mengde. Og så er det alle punkter xy, slik at dere husker den streken der. Og her skal dere komme med et krav, slik at alle de xy-punktene er restriktert til den ligninga der. Husker dere denne? Hvis ikke, gå tilbake igjen til øving 1. Sørg for å kunne den. Den er ekstremt viktig. Det som viser seg, er at den løsningsmengden der, den kan vi tegne opp. Vi kan tegne den opp i et Xy-koordinatsystem. Men for å få en liten feeling på hva vi holder på med, så ønsker vi at dere tegner opp noen punkter. Når dere ser noen punkter, så ser dere raskt at, eh, hva slags figur du får i Xy-planet. Så Vi hadde y lik 2 x i annen minus 8. Det var ligningen vår. Og det vi ber om her, er å sette opp en såkalt verditabell, hvor vi gir x en verdi og så regner vi ut y-verdien. Hvis vi ser at hvis vi gir x en, en verdi, så kan vi regne ut y-verdien. Så. La oss f.eks. si at de tar tallet minus 4. Vi begynner på det verste, da. Også. Minus 4 i annen er 16. Husk at minus minus blir pluss, så du får 16. 16 ganger 2 er 32, minus 8 er 24. Så det regnestykket, her, for å regne ut Y, blir som følger.: 2 ganger minus 4 opphøyd i annen, minus 8, som er lik 32, minus 8, som er lik 24. Så da har de funnet ett punkt på grafen. Punktet minus fire, 4,24. Skal vi regne ut et til? OK. Hva med minus to? Hvordan dere velger disse punktene, her er opp til dere sjøl. Men det kan være lurt å velge litt variasjon i punktene. Så minus to er hva for noe? Jo, det er to ganger minus to i annen. Minus åtte. To ganger to ganger to er åtte, Så det blir null. Her okay. fikk vi null. Nå skal dere fortsette å lage fem punkter. Lag gjerne flere. Og så skal vi eventuelt tegne dem inn i et koordinatsystem. Så de geometriske tolkningene av punktene som oppfyller ligninga 2 x i annen minus y eh, Nei. 2x minus, minus 8, altså Y er lik 2X ian minus 8. Så dere skal bruke GeoGebra til å gjøre dette her. Så Vi ønsker at dere tar med dere PC i morgen, går til den linken her .org Classic. Her får dere opp da en versjon av GeoGebra online, som er gratis. Også Plotte inn det uttrykket der, og så ser dere hvilken figur dere får i planet. Den burde ligne på noe sånn som dette her. En såkalt parabel. Sånn her. Så punktene som du har fått, f.eks. hvis minus 4 er her, så har du 24 der. Høyden. Og akkurat det punktet der er minus 4, 24. Ok. Så det er på grafen. Og dere har, tegnet, og dere har jo regna ut fem andre punkter. I Geogebra vil vi regne ut svært mange punkter for dere, ganske kjapt, og dermed så får vi den figuren her. Neste oppgave er så skal dere bruke figuren, altså lese av på grafen, og finne punktene hvor, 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 hvor parabelen krysser X-aksen. Disse punktene kalles nullpunktene. Så vi hadde funksjonen her. Så har vi her, som før Og dette her var Y, eller 2x, 2X minus 8 oppi det andre. Så hva er det vi er ute etter? Jo, vi er ute etter at dere leser av nullpunktene. Og nullpunktene er det punktet hvor Y er lik null. Så Hvis vi setter Y lik null her, så får vi følgende ligning. Disse punktene kan vi lese av på, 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 på figuren. Så dette her er da et Null, og Dette her er et spørsmålstegn null. Så Vi kjenner ikke X-verdien, men Y-verdien kjenner vi. den er null. Det er derfor vi er på X-aksen. Så dere skal flytte musa akkurat over der, til dere treffer nullpunktet. Så skal dere lese av verdien dere får. Så skriver dere ned den. Da har dere løst oppgaven geometrisk. Det samme skjæringspunktet de samme nullpunktene, kan vi selvfølgelig også regne oss fram til. Og Det er det vi ønsker å få fram i dagens øving. er Nemlig den tosidige koblinga mellom geometri på ene sida og algebra på den andre sida. Ofte så er det sånn at algebra er enklere å løse enn geometri. Og mer nøyaktig. Så her tjener vi noe på å ta inn rammeverket og verktøyet som algebra er. Så, så skjæringspunktene har en algebraisk beskrivelse, og vi ønsker at dere skal løse den ligninga. Vi husker at y var lik 2 x i annen minus 8. Så hvis vi setter y lik 0 nå, så får vi 0 lik 2 x i annen minus 8. Så dette er den som gir oss de to nullpunktene på grafen. Deres jobb er å løse den ligninga her, og det er relativt enkelt. La oss nå se på en annen figur, nemlig ei linje. 2x minus 8. Så Y er lik 2x minus 8. Vi skal igjen gå inn på Geogebra og så skal vi plotte opp den linja. Slik at vi får den linja i samme koordinatsystemet som parabelen vår. Deretter skal vi lese av på grafen akkurat hvor de skjærer, og finne ut hvilket skjæringspunkt vi har. Hvordan vil det se ut? Jo, hvis dere har gjort ting rett, så vil dere ha en parabel. Og så vil dere ha ei oppadgående linje. Oppadgående fordi stigningssal der er positivt. Så dere vil ha en linje her som går slik, sånn som det Her Her er x, her er y Så den der det er y er lik 2 x i annen minus 8. Og linja er y er lik 2 x minus 8. Så eneste forskjellen er at x er oppi de andre her, mens her er den oppi de første. Da er det to plasser vi har et, et skjæringspunkt, nemlig her og her. Så da tar dere igjen musa akkurat der Og så dukker verdien opp av seg sjøl, som dere kan lese av. Det blir litt unøyaktig, for du klarer ikke helt å trykke akkurat på punktet. Men det blir veldig bra. Da, og da løser dere oppgaven geometrisk. Da finner dere skjæringspunktene mellom Deretter skal dere regne dere fram til de samme skjæringspunktene. Igjen for å vise dualiteten mellom geometri og algebra. Så Det vi er nødt til å finne, er hva er det som er så spesielt med de to punktene her. Så Vi hadde grafen her. Vi tegner den opp enda en gang. Sånn. Så er det noe spesielt med de to punktene der, i kontra alle de andre. Hva er det? Jo, det er et felles punkt. Enig? Det er både på grafen til parabelen, og det er både på grafen til linja. Vel, da vet vi Siden den er på siden, siden vi står på parabelen, så må denne ligninga den være oppfylt. Vi Siden vi står på parabelen, så må vi ha y er lik 2 x i annen minus 8. For vi står på parabelen. Da må den være oppgitt, oppfylt. Men vi står på linja også, samtidig. Så vi må også ha følgende ligninga oppfylt. 2 x minus 8. Okay. Nå, kan dere, nå har dere to ligninger og to ukjente. Og dere kan bare trekke fra venstre side mot venstre side og høyre-side høyre-side mot høyre side. I de to ligningene der, så vil y-ene forsvinne, og dere kan løse x-en for seg sjøl. Så det er det dere skal gjøre. Da har vi kommet til gruppeoppgaven. Den individuelle delen var relativt enkel den gangen. Og dermed så blir gruppeoppgaven desto tyngre og vanskelig den gangen her. Vi skal fortsette med ligninger og geometri. Og det viktigste budskapet ved denne er at geometriske objekter kan beskrives som løsningsmengden av ligninga det har vi allerede sagt før men vi kommer til å stresse det enda mer nå det er en kobling har du et eller annet objekt en figur så kan du alltid beskrive en ved ei ligning vi har f eks lært at y minu elik to x minus én er ei linje i planet med stigningstall to som krysser x-aksen i minus én s krysser y-aksen i minus én Altså Vi har f.eks. representasjon av ei linje. Så dette her er bare repetisjon. På samme måten så har vi at hvis vi har to x oppi de andre minus én, så har vi en parabel. Sånn her. Så nå har vi vist to figurer med to ligninger som viss løsningsmengde gir de to figurene. Så Det er en kobling mellom figuren og ligningene. Nå skal vi introdusere en ny type figur, og vi ønsker å finne ligningene for den. Vi innfører ei ellipse. Så dette her er en ellipse. Og vi skal finne de ligningene hvis løsningsmengden gir en ellipse i planet. Det Det vi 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 må må kunne kunne her, her her. er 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 at til til hva er terminologien rundt en ellipse. Og En ellipse. ellipse bestemmes av av lilleaksen Lilleaksen og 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 storeaksen. den den høyden her, fra origo opp til korteste avstand, som er rett, som er da åpenbart vertikalt så har vi aksen, som er herfra og bort hit. Det er da den lange delen av av og lille aksen er lik én her, og store aksen er lik tre. Og det er viktig for de to informasjonene er hvordan vi, man beskriver, eh, man bruker de to tallene for å beskrive eh, ligningene som gir denne figuren. Så Oppgaven er følgende. Vi skal rett og slett skrive opp ligninger. så Dette er en one-liner eh, som gir en ellipse i sentrum. I origo, Hvor minste avstanden fra sentrum er 1, og storavstanden er 3. Altså lillehalvakse og storehalvakse. Vi skal også ha at svaret på enklest mulig form, altså si utenfor brøkka. Og vi skal samle alle ledd på venstre side. Så dere skal ha null på høyre side og så skal dere ha resten på venstre side. Så vi ber om dere å manipulere og transformere ligninga slik at den er på den formen. Vi har et lite fotnote her. Der er det en fotnote. Og den sier fotnote. Sjekk på Internett. Vi har ikke ingen, sagt ingenting om hvordan en ellipse er beskrevet. Vi forventer heller ikke at dere skal bare ut av det blå finner ut. Det er heller ikke pensum å kunne ligninga til en ellipse. Det som derimot vi ønsker at dere skal gjøre, er å gå på nettet, søke opp equation ellipses, Da kommer opp ligninga, og da kommer det opp en generell beskrivelse av en ellipse. dersom du har gitt lille og store og Da kan dere skrive opp ligninga direkte fra det. Så her er det litt eh, fieldwork. Så Det var jo enkelt. Bare gå på nettet, skrive opp ei linje. Sørg for at den beskriver akkurat det denne ellipsen vi så på. Derimot så begynner vi nå å gjøre litt mer. Kompliserte ting. Vi skal forflytte ellipsa litt. Uten å deformere den. Ellipsa er, har akkurat samme lille halvakse og store halvakse. Det eneste vi gjør, er å flytte orego. Det kaller vi for en translasjon, eller en forskyvning. Så hvis vi starter her nå, så transliterer jeg Litt sånn på mystisk vis Over hit. Nå har jeg translatert meg sjøl. Det er akkurat det samme vi skal gjøre med denne ellipsa som vi hadde i oppgave A. Men så kommer et viktig poeng. I stedet for å translatere figuren, så flytter vi bare koordinatsystemet. Og dette er et veldig viktig begrep. For husk, koordinatsystemet kan vi sjøl velge hvor er hen. Vi, vi har valgt origo. Og vi valgte origo spesifikt midt i sentrum av, eh, av ellipsa. Dersom vi nå skal forflytte ellipsa til et annet punkt, altså translateren I stedet for å flytte I stedet for å flytte figuren, så flytter vi koordinatsystemet. Poenget med det er at Hvis du gjør det, så vil figuren være beskrevet av akkurat de samme ligningene i det nye koordinatsystemet. De vil være identiske. Hvorfor det? Jo, for vi, vi endrer jo ikke formen på ellipsa. Vi bare translaterer den. vi flytter Den Så den ser akkurat likedan ut. Så hvis vi ser fra akkurat samme synspunktet, så vil jo Ellipsen har akkurat samme form og dermed også akkurat samme ligninger. Og Det er derfor vi flytter koordinatsystemet. Så et eksempel. Anta at vi har gitt linja Y lik minus X. Så er det en nedadstigende linje med 45 grader her. Vi har den linja i utgangspunktet. Anta at vi ønsker å translatere den til punktet 2.1. Og da må vi først flytte koordinatsystemet dit. Det er det som er er som poenget. Men når vi flytter et koordinatsystem, så har vi jo allerede brukt opp X- og Y-variablene våre. Er ni? Så det nye koordinatsystemet må ha et andre navn på variablene sine. Hvis ikke så blir det rot. sant? For da har vi to koordinatsystem med samme symbolikk, men som ikke er på samme plass. I så La de translaterte koordinatene være gitt ved X-merket og Y-merket. så Nå innfører vi to nye koordinater x-merket y-merket, som representerer koordinatene i det nye koordinatsystemet. Og Da ser dere det at vi har tatt det gamle koordinatsystemet og flytta det, slik at orgo nå er i punktet Så Her har vi dimma ut litt av det gamle. da, Fancy. Det som er klue her nå, er er at det er en sammenheng mellom de gamle koordinatene og de nye koordinatene. Og Den sammenhengen er gitt som følger Hvis nå i står i det gamle koordinatsystemet, nei, det nye koordinatsystemet, X merket, Y merket Så hvordan kommer de med til det tilsvarende punktet i det gamle koordinatsystemet? Vel Da går jeg to skritt tilbake og ett skritt ned. Og da havner jeg her. Og ett skritt ned. Og Husk dette er X-retninga, og dette er Y-retninga. Det vi gjør, er at de nye koordinatene er gitt ved de gamle, minus de to stega. De nye koordinatene er gitt ved de gamle, koordinatene minus det ene steget i Y-retninga. Så Dette er da sammenhengen mellom det nye koordinatsystemet og det gamle. koordinatsystemet. Når vi har den sammenhengen, så kan vi switche sånn som vi vil mellom de to koordinatsystemene. Og det er akkurat det vi skal gjøre. Her har vi nå tegna inn den translaterte linja i det nye koordinatsystemet. Og da ser vi det at Sett ifra det nye koordinatsystemet, sett ifra X-merket- og Y-merket-koordinatene, så er den linja akkurat den samme som den opprinnelige linja fra det gamle koordinatsystemet. Så vi har med andre ord Y-merket er lik X-merket. Figuren er akkurat likedan. Da kan vi bruke den sammenhengen vi fant mellom de, gamle, de nye koordinat koordinatene og de gamle koordinatene, til å substituere oss tilbake igjen til xy-koordinatene. Så vi ønsker nå å beskrive denne her y-merket lik minus x-merket ved hjelp av x- og y-koordinatsystemet vårt. Da husker vi det at vi hadde sammenhengen at y-merket er lik y minus 1. Og X-merket er lik X minus 2. Og det er akkurat det vi gjør. Vi setter inn nå for Y-merket og X-merket her, slik at vi oversetter til det gamle koordinatsystemet. Og da får vi ganske kjapt med litt algebra, at Y er lik minus X minus 3. Så det er da, da, da ligninga for den translaterte linja i det gamle koordinatsystemet. Som var selvfølgelig i utgangspunktet det vi ønska å finne. Vi bare brukte et triks for å regne det ut, nemlig og flytte koordinatsystemet. Da er selvfølgelig oppgaven deres å regne ut det samme for for ellipse. Men vi har gjort translasjonen litt annerledes. Vi har nå forskjøvet oss til punktet én igjen. Så nå er Origo for den nye ellipsen er i punktet 1,1. I oppgave A så var, i, så var sentrum i origo. Så vi skal finne ligningene som beskriver ellipsen ved å translatere hele koordinatsystemet, slik at det nye origo ligger i punktet 1,1. Skriv svaret på så enkel form som mulig, uten brøkk og uten parenteser. Og sørg for at du har alle ledd til venstre i ligninga. Samme som i oppgave A. Her må dere gjøre den oppgaven på akkurat samme måte som vi gjorde i eksempelet. Nemlig dere må dere finne koblinga mellom X-merket, Y-merket og X og Y. Og x-merket x er like x minus denne gangen her, for nå er vi gått til punktet igjen. Og y-merket y er like y minus 1,1. for vi gikk til punktet igjen. Og Det er disse to ligningene her som kan transformere oss fram og tilbake mellom de to koordinatsystemene. Så start med det faktum at ellipser i det nye koordinatsystemet vil ha akkurat samme ligning som den i i i oppgave A og og deretter substituere inn uttrykket her for x-merket x- y-merket. Da får dere en ligning i av hjelp av x og dine. Nå girer vi om. Siste oppgave er ikke lett, men vi skal holde tunga rett i munnen. og vi skal klare dette her sammen. Det handler om rotasjon av objekter. Så Nå er det ikke snakk om å translatere lenger, nå er det snakk om å rotere rundt et bestemt punkt. Å rotere en geometrisk figur burde ikke endre ligningene nevneverdig. burde ha samme form. Fordi du endrer jo ikke, endrer jo ikke objektet litt. Det eneste det gjør, er, er å rotere det. Og Igjen så er prinsippet det samme. I stedet for å rotere objektet, så roterer vi koordinatsystemet. Da veit vi det, at for det nye koordinatsystemet vil, tingene, vil ting se akkurat likedan ut som ved det, ved, i den gamle situasjonen. Så igjen eksempelet vi hadde. Anta at vi har den linja her. Men nå så roterer vi 60 grader mot sola. Mot klokka. Det er ikke noe sol her heller, så altså det Mot klokka. Så hvis vi har et punkt her, så roterer vi det punktet til dit. 60 grader. Og da får vi X-merket, Y-merket der. Og så ser dere det, at Nå har vi rotert koordinatsystemet. Det gamle, det gamle koordinatsystemet dimma litt ut. Og nå er det nye koordinats, koordinatsystemet er den linja der og den linja der. Og den roterer nå punktene rundt seg selv. Vi, er, vi trenger en sammenheng mellom de gamle og de nye koordinatene. Til vi Igjen så har vi merket koordinater her. X-merket, Y-merket. Rotasjon har med en vinkel å gjøre. enig, Og vinkler beskrives ved hjelp av trigonometri. Det er ikke pensum her, så vi bare oppgir formlene, og så får vi ikke godta dem. Så Det som er viktig her, er at X-merket er lik en halv X pluss kvadratrot av tre over to ganger Y. Og Y-merket er lik minus kvadratrot av tre over to X pluss en halv Y. Og det kommer selvfølgelig av at disse, vinklene, at disse gradene her, og sinusene, blir akkurat en halv og kvadratrotet tre og en halv. Og denne her, disse to formlene her, kan enkelt utvide, utledes ved hjelp av trigonometriske betraktninger. Men som sagt, det skal vi ikke gå inn på. Vi skal bare godta dem. Her har vi tegna inn den roterte linja i det nye koordinatsystemet. Og Her var den gamle sølken. Den er ganske dimma ut. Og nå har den rotert, 60 grader den veien. Og Sett ifra det nye koordinatsystemet så er ligninga for den linja akkurat den samme. Så ligninga er fremdeles Y-merket elik minus X-merket. bare i de nye koordinatene. Så Det vi trenger å gjøre hvis vi skal beskrive den nye linja i, i, i det gamle koordinatsystemet, er å bruke disse ligningene her for å transformere oss tilbake til Xy-koordinatene. Ja, Da begynner algebraene å bli grisete. Det er nettopp derfor vi liker denne oppgaven. Her, fordi at vi vil at dere skal trene på algebra. Det er viktig. Og nå får dere ikke trent dere. Så Her ser dere at utgangspunktet er det samme, nemlig at ligningen er akkurat den samme i det nye koordinatsystemet. Det vi derimot gjør, er at vi substituerer inn for y-merket og x-merket. Så legg merke til at vi har hatt y-merket eller lik kvadratrot av 3,2 pluss en halv y, og x-merket var gitt ved det uttrykket. her. Og Det er akkurat det vi substituerer inn for Y-merket og X-merket, og derfra ned er vanlig, eh, vanlig algebra for å transformere ligningene til rett form. Så gå gjennom stegene, sørg for å du forstår dem. Algebraen er viktig for å forstå denne gangen her. Oppgaven er at nå skal vi anta at vi roterer. Da. Men ikke 60 grader, men 30 grader. Og vi roterer rundt det punktet vi sto i i oppgave B, nemlig punktet 1.1. Så vi fortsetter der vi slapp fra oppgave B. Så Oppgave er skal finne ligningene som beskriver ellipsen. Og Da er det selvfølgelig Xy-koordinatene vi ønsker dem. Men for å få dette her til så må vi gjøre to operasjoner. Først må vi translatere oss til punktet 1.1. Deretter må vi rotere 30 grader mot klokka. Og Svaret skal være på enklest mulig form som alltid. Uten brøkk, uten uh, parentes og alle ledd til venstre. Kvadratretteren klarer ikke å gjøre noe med. Dem må vi ha med. Her har vi et viktig hint. Vi oppgir hvordan de nye, nye koordinatene kan bli uttrykt ved hjelp av de gamle. Men det er en veldig viktig ting her. Vi har jo to operasjoner. Da får vi to koordinatsystem enige. Først det koordinatsystemet vi får når vi translaterer. Så det koordinatsystemet vi får når vi roterer. Så vi har, der, så vi har jo allerede brukt X-merket og Y-merket. For Vi står i punktet 1-1, og så roterer vi. Så det nye, nye koordinatsystemet etter at vi har rotert, må få et nytt navn. Kall det x dobbelt merket og y dobbelt merket Wow! Her er det viktig å holde med den geometriske tanken. Det er den som får oss til å skjønne hva vi holder på med. Så vi har gjort to operasjoner. Vi har translatert og vi har rotert. Og vi har fått et to forskjellige koordinatsystem. X-merket og Y-merket x-merket, x-dobbelt-merket, y-merket, y-dobbelt-merket. og X .Så x-dobbeltmerket i forhold til x-merket, altså når vi står i punkt 1 og roterer, det klarer vi å finne. Og Det er gitt ved å substituere her 30 grader inn i stedet for 60. sånn som var i eksempelet. Da får vi at x-dobbeltmerket er lik det uttrykket der som funksjon av x-merket og y-merket. Samme med y-dobbeltmerket får vi da både x-merket og y-merket her. Ikke så veldig ulikt det som eksemplet var, men litt forskjellig også, fordi vi har endra vinkelen. Og fordi vi står i et annet punkt enn orego. Vi sto i punkt 1 igjen etter at vi har translatert. Så dette er en sammenheng mellom x-dobbeltmerketkoordinatene og x-merketkoordinatene. Men vi husker at vi har også har en, ko en kobling mellom merketkoordinatene og de opprinnelige koordinatene, xy. Vi husker også at vi har at eh, x merket er lik x minus 1, husker vi. Og y merket er lik y minus 1. Dette gjorde vi i oppgave 1. Så det, her, det må dere ikke ta med dere her. for dere må bruke. Denne regninga blir relativt grisete fordi at det blir mye algebra, siden vi har to steg og ikke bare ett. Så jeg vil lage en liten eh, Lage en liten eh, liste til dere for hvordan dere skal gjøre dette. Først utgangspunkt. Skriv ligning. For ellipser i x-, dobbelt y-koordinatene. dobbelt Det første Dere må skrive opp ligninger for ellipser i x-dobbeltmerkede og y-dobbeltmerkede koordinater. Den er akkurat lik eh, som den vi hadde i oppgave A. Fordi, i forhold til det koordinatsystemet så ser figuren akkurat som om det er en en ellipse i Orego som før, som er utgangspunktet vårt. To Sett inn X, dobbeltmerket, er lik Der har vi en, en halv. Plus, ja. Kvadratrot av 3 x merket pluss y-merket. Sånn, ja. Og y-dobbelt merket er lik en halv Minus x-merket pluss kvadratrot av 3 y. Så sett inn for dette her. Regn ut algebraen med kvadrater av alt sammen, samle like ledd og få dem på den formen hvor alle ledd er til venstre. Når dere har gjort det, så har dere kommet halvveis, fordi Nå må vi sette inn for X-merket og Y-merket. Det er den translasjonen. Nå har vi bare tatt håndtert rotasjonen. så må vi translotere tilbake til XY-koordinatsystemet vårt. Og Da må vi sette inn igjen den X-merket er lik X minus 1 og Y-merket er y like minus 1. Samle like ledd som vanlig. Så dette her er en god trening i algebra, i tillegg til at det får frem tydelige koblinger mellom geometri og ligninger. Vakker matematikk! Ja, da er det bare bordet igjen. Lykke til. Vi ser fram til gode eh, god øvingstimer, og vi kommer sikkert til å gå gjennom dette her i morgen også.